Da har jeg gleden av å ønske Susi Kristiansen, en av mine tidligere studenter, velkommen. Tusen takk. Takk for at jeg fikk komme. Og det er ikke så lenge siden du gikk ut fra lærerutdanninga i Halden, Susi. Det er bare 6 måneder siden. Kan ikke du fortelle litt om hvem du er, og hvor du jobber hen? Hei, jeg heter Susi Kristiansen. Jeg jobber på Children International School i både Sarpsborg og Fredrikstad, hvor jeg underviser design og RLE fra 6. trinn til 10. trinn. Og du har valgt å ta i bruk undervisningsmetoden Flipped Classroom i din undervisning. Kan ikke du beskrive litt hvordan du bruker Flipped Classroom? For å begynne med så brukte jeg ikke Flipped Classroom da jeg startet å jobbe som lærer. Men etter å ha sett resultatet og ha møtt store utfordringer som er knyttet til koronakrisen, så bestemte jeg å ta i bruk Flipped Classroom. Jeg er fornøyd med resultatene, og så får jeg bare gode tilbakemeldinger både fra ledelse, foreldre og elevene mine. Kan ikke du fortelle oss hva du gjør i praksis? Min undervisning består stort sett av Flipped Classroom. Hvor jeg kombinerer bruk av mine egne undervisningsvideoer, eller det som elevene mine kaller tutorials. Og så legger jeg ut undervisningsmaterialer på min egen nettside. Og så bruker vi også i klassens aktiviteter som diskusjonsforum. Enten det var ansikt til ansikt i klassen eller på nettet, digitalt, når vi har hjemmeskole. Og så bruker vi Kahoot-quiz for å måle som underveisvurdering. Og så legger jeg ut prosjekter på ManageBag, fordi CIS bruker ikke Canvas eller It's Learning, de bruker ManageBag. Og så har vi da prosjekter som en vurdering for elevene mine. Hvordan tenker du dette her styrker læringene til elevene kontra det tradisjonelle undervisningsformen? I de siste 5 månedene så har jeg sett stor forskjell mellom tradisjonell undervisning og flipped classroom. Jeg har opplevd at mange ikke fikk med seg undervisningen fordi de var borte fra timene på grunn av sykdom, eller de var i karantene. Og så jeg har også sett at noen elever ikke turte å stille spørsmål midt i undervisningen fordi han eller hun ikke ville være den ene som ikke forsto. Og så jeg har opplevd at timene mine ble alt for kort for meg for å kunne hjelpe dem som trenger hjelp fra meg. Så jeg ser bare gode erfaringer da, og opplevelse. Og så tvert imot kan jeg godt si at Flipped Classroom har hjulpet meg og elevene mine i læringsprosessen. Jeg har råd til å gå rundt i klassen min og hjelpe dem som trenger hjelp. Og så de kan stille spørsmål til meg direkte i klassen eller på e-post eller på min nettside, hvor jeg skal da eventuelt legge ut svarene uten å nevne de som stiller spørsmål. Også det som sagt at Flipped Classroom har hjulpet elevene mine til å lære til å gjøre alt selvstendig. Også de trenger min veiledning bare som for å hjelpe dem å finne veien da, og finne måte. Men de er selvstendig aktivt i læringsprosessen, og det liker jeg å se. At de blir på en måte oppmuntret. De får en slags følelse av mestringsfølelse. Hvilke utfordringer har du møtt på din vei, både sånn pedagogisk og teknisk, med å ta i bruk denne undervisningsmetoden? Pedagogisk må jeg bare si at jeg er veldig nysgjerrig hvordan jeg kan tilrettelegge individuell læring når jeg bruker Flipped Classroom. Så langt har jeg brukt kun bare forskjellige mål og forskjellige rubrikk for elevene mine. Så jeg er veldig nysgjerrig om det finnes flere måter for meg å tilrettelegge
opplæringen som lærer, da, for å si det sånn. Teknologi, ja, det er sjelden at vi møter sånne tekniske utfordringer. Det har jeg opplevd at bare av og til noen ikke har internettforbindelse hjemme, så da kan de kan ikke gjøre forarbeidet hjemme, så da må de ta den på skolen. Kan ikke du fortelle oss litt sånn praktisk hvordan du går fram for å forberede en økt med Flip Classroom? Ja, det jeg pleier å gjøre, jeg planlegger effektivt og setter klare mål til elevene mine skriftlig. Så legger jeg den ut av om hva de skal lære, hvordan de skal jobbe med målet og hvorfor de skal jobbe med målet. Alt legger jeg ut både på Google Classroom og ManageBag. Og så lager jeg da undervisningsvideoer som skal fortelle muntlig hva de skal jobbe med og hvordan de skal jobbe med. Og så skriver jeg da blogg hvor jeg legger inn både mine egne undervisningsmaterialer og andre sine ressurser på min egen nettside. Så på den måten så har ikke elevene grunn til å si at Miss Kristiansen, jeg mister arket fra deg, jeg vet ikke hvor jeg legger den. Det er ikke sånne unnskyldninger lenger. Så de finner alt i en boks på min nettside, og det liker, de liker det veldig godt også. Jeg fikk ros fra foreldrene som sier at jeg har aldri sett gutten min jobber så hardt med faget sitt, for eksempel design eller RLE på skolen. Jeg har også sett at til og med totalt til sammen er elevene mine kun bare ikke mer enn 140 stykker, men jeg har skrevet artikler og på min egen nettside, som det har vært besøkende omtrent over 390 stykker. Så det er en sånn fornøyelse for meg da, for å se at elevene mine, uten at jeg maser på dem. Her, dere må lese. Her er en bok, dere må lese. Nei. Og så jeg har sett langt til og med i helgene, på lørdag klokka 9 om kvelden, er det alltid 5-6 stykker der på min nettside som går gjennom stoffet og materialet. Det liker jeg også. Sharing is caring. Ja. Nå vet jeg at du har opptaksstudioet ditt stående ved siden av. Kan du fortelle om hvordan du går fram når du lager dine videoer? Ja, når jeg lager leksjon, det vil si at jeg, som for eksempel sist så hadde vi Christianity, hvor jeg forteller om Tanakh og koblingen til det nye testamentet. Så da bruker jeg da, teleprompter, appen som jeg lastet ned på mobilen min, hvor jeg legger en manuskript hvor jeg kan lese. Så da bruker jeg min DSLR-kamera med komplett den her. Litt av investering, men det er, jeg gjør alt for elevene mine. Og så sånne ting varer resten av livet mitt, så det er en god investering, synes jeg da. Og så når jeg er på møte, digital en sånn hjemmeskole med elevene mine, så bruker jeg en sånn gaming headset, hvor jeg kan da høre deres stemme direkte. Og så har jeg, som sagt, når jeg lager sånne tutorial, så bruker jeg mygg-mikrofon. Og så foran meg så har jeg i tillegg ekstern webcam fra Logitech. Så det var, men jeg har ikke iPad. Så jeg bruker bare to barber PC, en Mac og så en vanlig HP. Susi, du som er nyutdannet og kommet inn på en ny arbeidsplass, er det flere lærere enn deg som bruker denne undervisningsmetoden? Nei, dessverre, det er kun bare meg. Jeg er den eneste som tar i bruk metoden Flipped Classroom. Og jeg, liksom på en måte, kollegaene mine, når de ser at vi har såpass lite kontor som vi må dele mellom oss fire. Og så når jeg tar opptak, ofte tar jeg opptak hjemme
når jeg får sjanse til det. Men av og til så må jeg ta opptak på skolen, på jobben. Og så plutselig dukker en av dem, og så, hva gjør du? Og så jeg forklarte dem, jeg lager undervisningsvideoer, tutorial for min elev, og så, hvordan gjør du det? Ah, det er så masse arbeid, og så jeg prøver å forklare til dem, ja, man må ta tid til å lage undervisningsvideoer, men som sagt, det her, man sparer mye tid i klasserommet, og det er jo den tiden man kan disponere til elevenes beste. Det prøver jeg å si til dem da. At det er bare, det er mye mindre stressende i klasserommet da, for oss lærere. Fordi da har vi, som på en måte, vi har øye for å kunne se alle elevene. Så det synes jeg at flipped classroom bør jo brukes i hele skolen.